hair. I've only got an egg, so I need to walk more. Er det avslappende å drive med det før krevende toppmøter? Det er I hvert fall hyggelig når man får sjeldne på fire. Han inviterte meg, og jeg synes det var en kristen invitasjon å si ja til. Thank you, everybody. Thank you very much. Det med trommer at du skal lære deg å huske å holde rytme.